Du har prøvd å være snill. Du har bøyd deg over bakover for å imøtekomme folk, for å ikke tråkke på noen tær, for å holde freden. Du har latt kommentarer passere som burde vært møtt. Du har sagt ja når du mente nei. Du har tonet deg ned, myket opp kantene, pakket inn meningene dine i så mange lag av forbehold at de nesten forsvant. Og du har gjort alt dette fordi du trodde det var veien til å bli respektert, likt, inkludert, og resultatet. Folk behandler deg som møbel. De avbryter deg. De overser forslagene dine. De tar deg for gitt. De stiller seg foran deg i køen, ikke bare den fysiske, men livets kø, igjen og igjen, uten å engang legge merke til det. Friedrich Nietzsche, en av historiens mest misforståtte og mest nødvendige filosofer, hadde en forklaring på dette. Og den er ikke hyggelig, men den er sann. Og sannheten, slik Nietzsche alltid insisterte på, er det eneste som faktisk frigjør. Nietzsche ble ikke berømt for å fortelle folk det de ville høre. Han ble berømt, og fryktet, og misforstått, og elsket, for å si det ingen andre tydde å si høyt. Og en av de tingene han sa høyest og tydeligst gjennom sitt intellektuelle liv var dette: respekt er ikke noe du ber om. Det er ikke noe du fortjener automatisk fordi du er snill. Det er ikke noe som kommer til deg som en belønning for god oppførsel, for selvoppofrelse eller for å minimere deg selv for andres komfort. Respekt er noe du skaper, gjennom hvem du er, gjennom hva du representerer, gjennom din villighet til å stå for noe selv når det koster deg noe. La oss begynne med det Nietzsche kalte viljen til makt, et begrep som er blitt enormt misforstått og misbrukt, men som i sin opprinnelige forstand handler om noe langt mer subtilt og personlig enn politisk dominans. Viljen til makt er, i Nietzsches psykologi, det grunnleggende menneskelige drivet mot selvrealisering, selvoverskridelse og autentisk uttrykk. Det er ikke ønsket om å kontrollere andre, det er impulsen til å bli mer og mer det man faktisk er, og presse seg mot de grensene av seg selv og overskride dem. Og det er nettopp denne kraften, denne vilje til å realisere seg selv fullt ut, som genererer ekte respekt hos andre, ifølge Nietzsche. Ikke fordi du tvinger dem til å respektere deg, men fordi et menneske som virkelig er seg selv, som vet hva det vil, som tåler å bli mislikt for det, er sjeldent nok til å fremkalle noe instinktivt i andre. Tenk på det slik: hvilke mennesker i livet ditt respekterer du dypt? Ikke de du liker best nødvendigvis, men de du virkelig respekterer. Jeg er villig til å vedde at disse menneskene har en ting til felles: de er uforutsigbare i sin integritet. Du vet at de ikke vil endre mening bare fordi du presser dem. Du vet at de sier nei når de mener nei. Du vet at de har en kjerne i seg som ikke ber seg for sosiale forventninger og andres behov for at de skal være annerledes. Det er denne kjernen Nietzsche snakker om. Og det er fraværet av denne kjernen som gjør deg usynlig, uansett hvor mye du prøver å kompensere med vennlighet. Men her er det noe Pukas Pessoas virkelig forstår om Nietzsche, og det er avgjørende for ikke å misbruke hans ideer. Han skilte skarpt mellom to typer mennesker i sin filosofi. Han kalte dem herremenneske og slavemoralmenneske. Og disse navnene høres fryktelige ut på overflaten, men innholdet er noe helt annet enn det ser ut som. Herremennesket, i Nietzsches forstand, er ikke den som dominerer andre. Det er den som definerer sine egne verdier, som ikke tar sin moralske kode fra andres forventninger, fra frykten for å bli mislikt, fra den automatiske konformiteten til hva som er akseptert og behagelig. Det er den som sier: dette er hva jeg verdsetter, dette er hva jeg vil stå for, og jeg er villig til å ta konsekvensen av det. Slavemoralmenneske, igjen, Nietzsches begrep, er ikke en slave i bokstavelig forstand. Det er en som definerer seg selv negativt, gjennom hva andre synes, gjennom hva som ikke provoserer, gjennom å smelte inn og ikke stikke seg ut. Det er den som gjør godhet til en overlevelsesstrategi fremfor en fri kilde til handlinger. Og paradoksalt nok, ifølge Nietzsche, er det nettopp dette mennesket som blir minst respektert, ikke fordi det er svakt i seg selv, men fordi det kommuniserer svakhet gjennom hvert valg det tar. Her er et eksempel fra moderne norsk hverdagsliv som treffer dette presist. Du er i et møte på jobben. En kollega sier noe du vet er galt, faktaforvirret, dårlig tenkt eller bare urettferdig. Du vet det, men du tier. Du lar det passere for å unngå konflikt, for å ikke fremstå som vanskelig, for å holde stemningen god. Og du forteller deg selv at det var det kloke valget. Men hva skjedde egentlig i det øyeblikket? Du fortalte rommet, uten ord,
At din mening ikke er noe du er villig til å forsvare. At du kan overstyres av den sosiale dynamikken. At det er tryggere å ikke ta plass. Og rommet, ikke bevisst, ikke ondsinnet, men instinktivt, registrerte det. Og neste gang du sier noe viktig, er det litt lettere å ikke høre på deg. Nietzsche ville sagt, du trente dem til å ignorere deg. Og han ville ikke ha ment det som en anklage. Han ville ha ment det som en diagnose. Schopenhauer, som Nietzsche leste og arbeidet både med og mot, hadde en komplementær innsikt her. Han observerte at de fleste mennesker lever i konstant frykt for andres mening, at de er fengslet av den imaginære domstolen av mennesker rundt dem som konstant evaluerer og dømmer. Og dette fengselet, sa Schopenhauer, er helt og holdent selvpålagt. De fleste mennesker bryr seg ikke halvt så mye om deg som du tror. De er for opptatt med sin egen indre domstol. Og det å frigjøre seg fra trangen til andres godkjenning er, ifølge Schopenhauer, en av de største frihetene et menneske kan oppnå. Men hvordan gjør man dette i praksis? Hvordan går man fra å forstå dette intellektuelt til å faktisk leve det? Nietzsche ville ha sagt at det starter med det han kalte selvoverskridelse, det å kontinuerlig presse seg mot de indre grensene av hva du tåler å gjøre, og si, og representere. Ikke i selvdestruktiv forstand, men i den forstand at hvert møte med din egen frykt for andres mening er en mulighet til å velge noe annet enn det frykten foreskriver. Den første konkrete praksisen er det vi kan kalle meningens mot. Neste gang du er i en situasjon der du har en mening du normalt ville holdt tilbake, prøv dette eksperimentet, si den. Ikke aggressivt, ikke konfronterende, men klart og uten overdreven kvalifisering. Ikke det synes jeg kanskje kan hende at, men dette mener jeg. Observer hva som skjer. Du vil oppdage at verden ikke kollapser, at folk som respekterer deg mer, og at folk som er vant til å overkjøre deg, vil bli lettere overrasket og mer forsiktige. Får de noe skifte? Fordi du begynte å kommunisere noe annerledes om hvem du er. Den andre praksisen handler om det Carl Jung ville ha kalt skyggeintegrasjon av makten din. Mange gode, empatiske, omsorgsfulle mennesker har en dyp ambivalens til makt og styrke. De har lært, gjennom oppdragelse, kultur, religion, at å ta plass er egoistisk, at å hevde seg er arrogant, at å sette egne behov er selvisk. Og denne lærdommen er nå så inngravd at enhver impuls til å ta plass, til å hevde seg, til å la styrken sin vise, automatisk utløser skyld og tilbakeholdelse. Jung ville ha sagt, den styrken du er redd for å vise er en del av din skygge. Og det undertrykte kommer alltid ut, enten bevisst og konstruktivt, eller ubevisst og destruktivt. Å integrere makten din, og gi deg selv tillatelse til å ta plass, er ikke å bli et dårligere menneske. Det er å bli et helhet. Marcus Aurelius, som faktisk hadde mer makt enn nesten noe annet menneske i historien som keiser av Roma, praktiserte noe som er direkte relevant her. Han var dypt bevisst på forskjellen mellom to typer respekt, respekten som kommer av frykt og respekten som kommer av karakter. Han ønsket aktivt å lede på en måte som genererte den siste, fordi han forsto at respekt basert på frykt er midlertidig og kontekstavhengig, mens respekt basert på karakter er varig og ikke avhengig av din posisjon. Og karakterrespekt, ifølge Marcus, starter med dette, at du er konsistent. At det du sier og det du gjør er det samme. At du er lik i offentlig og privat. At din kjerne ikke endrer seg avhengig av hvem du er i rommet med. La oss snakke om noe som er veldig ubehagelig, men helt nødvendig. Respekt og popularitet er ikke det samme. De er faktisk ofte omvendt proporsjonale. Den personen alle liker, alle er komfortable med, som aldri provoserer og aldri utfordrer, den personen er sjelden den som respekteres dypest. Den respekteres overfladisk. Sosialt, hygger respekten. Men den dype respekten, den som gjør at folk lytter når du snakker, at de tar standpunktene dine seriøst, at de faktisk endrer sin atferd fordi de tar deg på alvor, den reserveres for de som er villige til å ikke være universelt likt. Nietzsche kalte dette resentimentfellen. Den personen som desperat søker universell popularitet, ender opp med å resentre alle dem som ikke gir ham den. De projiserer sin frustrasjon utover, kaller verden urettferdig, kaller suksessfulle mennesker heldige eller uærlige, alt for å slippe den ubehagelige erkjennelsen at de selv holder seg tilbake. Det er en av de mest kostbare psykologiske fellene som finnes. Og veien ut er ikke å bli hardere eller kynisk. Det er å bli ærligere, med deg selv
og med verden rundt deg. Den tredje og kanskje viktigste praksisen det Nietzsche kalte å skape verdier, ikke å ta verdier fra kulturen, fra familien, fra forventningene rundt deg, men å spørre deg selv, genuint og dypt, hva mener jeg viktig? Hva vil jeg faktisk stå for? Hva de linjene jeg ikke vil krysse uansett? Og deretter, dette det avgjørende, leve i henhold til de verdiene, selv når det upopulært, selv når det koster deg noe, selv når folk rundt deg ville foretrukket at du valgte annerledes. Fordi det dette, til syvende og sist, som genererer ekte respekt. Ikke posisjon, ikke veltalenhet, ikke vennlighet. Det den indre konsistensen, den urokkelige kjernen av et menneske som vet hva det tror på og handler deretter, som tvinger frem andres respekt, nesten uten at de klar over det. Du behøver ikke be om respekt. Du behøver å leve på en måte som gjør det vanskelig for andre å ikke gi deg den. Nietzsche avsluttet mye av sin tenkning med det han kalte overmenneske, ikke et biologisk overmenneske, men et psykologisk ideal, et menneske som har overvunnet sine reaktive tendenser, sin avhengighet av andres godkjenning, sin frykt for mislykkes og bli mislikt, og som i stedet skaper seg selvbevisst, levende og fullt ut. Et menneske som, i møte med livets brutale sannheter, velger ja. Som sier ja til det livet faktisk Ja til den personen jeg faktisk med alle mine kontroverser og kanter og styrker og sårbarhet. Ja til det livet jeg vil leve, selv om ikke alle applauderer det. Det den brutale sannheten om respekt. Den krever ikke at du perfekt. Den krever ikke at du tøff eller kald eller ufølsom. Den krever noe langt mer krevende og langt mer menneskelig. At du ekte. At du der. At du hel. Og at du villig til å ta plassen du faktisk fortjener i livet ditt, ikke fordi noen ga deg tillatelse, men fordi du til slutt ga den til deg selv. Hvis dette treffer noe i deg, en uro, en gjenkjennelse, en stille besluttsomhet om at noe bør forandres, trykk på kortet oppe til høyre og se neste video. Vi fortsetter samtalen om filosofi og psykologi som faktisk forandrer hvordan du ser deg selv og verden. Og hvis du ikke har abonnert på sitater og aforismer ennå, gjør det nå. Her lager vi innhold for de som klare for mer enn overflaten, for de som vil forstå seg selv med den presisjonen og dybden som bare de virkelig store tenkende kan tilby. Del i kommentarene. Hva det du har holdt tilbake? Og hva tror du ville skje hvis du sluttet å gjøre det? Vi ser frem til å høre fra deg. Vi ses i neste video.